Lillesand Røde Kors, vi har sommertjeneste, og det har vi hatt i over 30 år. Og da er vi en plass mellom 25 og 30 medlemmer som har frivilligtimer her i juli måned. Og da er vi på en plass mellom 3,5 og 4000 tjenestetimer. Og da bor vi her på Røde Korshuset i Lillesand sentrum. Vi har båten bare et lite steinkast ifra oss. Og server HRS, AMK, Kystradio Sør og andre som trenger hjelp, som ringer privat. Med serviceoppdrag og det som er. Da har vi hjulpet en uheldig ungdom som var tom på strøm. Og litt komisk oppi det hele, så var de tre båter på tur. Og da vi fikk start på den ene, så kom den andre springende setter. Og da var de også tom for strøm. Så da fikk vi hjelpa to stykk som var strømløs, som nå kan kose seg videre i skjærgården her på ferie. Det vi nå gjorde er jo noe av det mest vanlige vi holder med på sommeren. Det er ikke så veldig mye av det superakutte, men det er veldig mye serviceoppdrag i skjærgården. Enten her inne i havna i Lillesand, eller langs Blindlea fra egentlig Grimstad til Kristiansand. Og da er det alltid fra folk som er tom for drivstoff, eller sånn som nå, så er de tom for strøm. De skal starte opp båten sin etter en dag på sjøen. Og da kanskje de har startkabler som ikke er helt i orden, så de har fått sjekket før sommeren begynt, eller så er de uten startkabler. Så da reiser vi ut med startboosteren, for eksempel, og så hjelper vi dem å få i gang båten, så kan de kjøre videre og kose seg.